gangen her så slipper jeg å si noe som helst. Jeg skal sitte og høre på. Vi har hanket inn en ekte jurist, og det er helt supert. Fjorårets forelesning, den legger jeg ut, så dere kan se på den. Og den her forelesningen blir også teipet, og så blir slidene lagt ut også. Så håper jeg dere griller han her juristen litt, Anna, som påstår han kan det her. Og med det så sier jeg lykke til. Ja, tusen takk. Jeg skal snakke da om litt om juss på nett. Det er to måter for oss jurister å undervise om juss på nett. Og jeg tenkte å bruke begge måten. Og den ene måten, det er unngåelig at vi må gå inn på lova, hva lova seg. Lova har det med å endre seg ganske ofte. Og hvis dere skal jobbe med web, så vil dere unngåelig komme inn på juridiske problemstillinger. Og da er det lurt å vende seg til å bruke lovdata for å se hva er det lova sier nå. Det kan være så enkle ting som at merverdiavgiftsregler endrer seg, og hvis dere skal begynne som konsulenter, så kan det være det at dere må legge på merverdiavgift på fakturaen dere, for eksempel. Jeg skal ikke snakke så mye om skatterett og slike element. Jeg skal ta litt mer sånne konkrete problemstillinger som dere møter på nett. Og der kan man møte om man rett og slett bare publiserer om noe på Facebook. Trenger ikke å publisere sin egen webside for å komme opp i akkurat de samme problemstillingene. Og grunnlova, den heter grunnlova av en grunn. Og det er jo fordi at den er den grunnleggende lova. Alle lover er hjemla i grunnlova. De er vedtatt i tråd med grunnlova. Og så inneholder den norske grunnlova noen regler i tillegg til det, nemlig noen regler som sier hva lova ikke kan gjøre. Og hvis lova kommer i strid med grunnlova, så er det grunnlova som går foran. Sånn har det vært historisk, men etter hvert så viser det seg det at det er like mye menneskerettigheten etter europeiske menneskerettighetskonvensjonen som begrenser lovgivningsmyndigheter. Og den gir oss friheter. Og det vil jo da utgangspunktet gi dere friheter til å gjøre det dere vil på nett. Jeg skal snakke om juss og ikke om etikk. Etikk og juss ligner litt på hverandre. Vesensforskjellen er det at jurister spør hva kan man gjøre? Da bruker vi det modale hjelpeverbet kan. Kan vi legge ut det bildet her? Spørsmålstegn. Og det er jo klart at man kan legge det ut. Det er jo ikke noe fysisk begrensning på å legge ut et bilde. Men det kan medføre sanksjoner i form av at man får erstatningsansvar, bøter eller straffansvar hvis man likevel skulle gjøre det. Etikk. Det er spørsmålet, bør man legge ut det bildet her? Og det som kjennetegner den etiske normen er det at det fører ikke noen sanksjoner i form av straff eller bøter. Kan få sanksjoner i form av at andre ikke liker det du gjør. Kan få sanksjoner i form av at man kan få en advarsel på sin arbeidsplass, og når man har fått et par advarsler, så kan det være saklig grunnlag til oppsigelse, for eksempel. Men det er i utgangspunktet ikke noen sanksjoner. Det jeg skal snakke om nå er altså jussen, ikke så mye etikken. Men av og til så er juss og etikk det samme. Det er noen regler der jussen sier de etiske reglene skal gjelde. Og da sier jussen egentlig at det skal skje i samsvar med god skikk. For etikk, det er det greske ordet for god skikk. God skikk, skikk er det norske ordet for etikk. Moral er det latinske ordet for det samme. Så bruker vi det litt forskjellig, men i lova vil vi da stort sett finne ord som god skikk. Og her har vi grunnlova, den fyller 200 år i år, og den vesentlige bestemmelsen for oss i grunnlova når man skal holde på med web og media på nettet, er jo da grunnlovens paragraf 100, som sier det at ytringsfrihet bør finne sted. Og da ser vi jo det at, jeg sa jo det at jurister sier jo kan eller skal, men det står det bør. Og det var fordi at for 200 år siden så betydde bør det samme som skal i dag. Man var bare høfligere. Når
mor dere og sier at nå bør du gjøre leksen, nå bør du rydde rommet, så mener hun egentlig ikke at du bør gjøre det, men at du skal gjøre det. På samme måte så sa man det om bør for 200 år siden, det betydde egentlig skal, men man sa det på en høflig måte. Drekker du ned til Tyskland, så er det slik det snakket den dag i dag. I Tyskland så betyr bør egentlig skal. Ytringsfrihet bør finne sted, og da vil jeg jo si at det er frihet som er det sentrale. Frihet som er det sentrale. Dere er fri da til å legge ut det dere ønsker. Det er utgangspunktet. Fri til å ta det bildet man ønsker. Fri til å legge ut det bildet man ønsker. Men det utgangspunktet har sine unntak. Og i andre ledd i paragraf 100 så står det at med mindre prikk, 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 prikk. Ok, hva er begrensningene i ytringsfrihet? Og det er veldig mange. Det er veldig mange begrensninger i ytringsfriheten. Og her er de begrensningene som vi skal snakke om i dag. En hel rekke. Rekker jeg ikke å gå innom alle sammen, men da kan dere jo gå tilbake og så se på deg. Og så har vi vist lovkravet bak og lovbegrensningene bak. Det vi kan se her er det at det er veldig mange begrensninger som ligger faktisk i åndsverkslovet. Så her har vi varemerkelova, designlova, patentlova, personopplysningslova, straffelova, e-handelslova, ekomlova. Alle de inneholder begrensninger i det dere kan gjøre på nettet. Og de lovene endrer seg ganske ofte. Straffelova kommer til å bli endret om noen år. Det er allerede vedtatt en ny straffelov. Varemerkelova, designlova. Bare for noen år siden så hadde vi ikke noe sett et designlov. Den ble vedtatt på grunn av et EU-direktiv. Og siden Norge er medlem av EØS, så måtte vi innføre det direktivet også. Og plutselig hadde vi noe vi kaller designrettigheter. Og designrettigheter er jo, kan være sentralt for noen som driver på med webdesign. Åpenbart. Åndsverkslova er nevnt mange plasser. Og vi snakker gjerne om IP-rettigheter, Intellectual Property Rights. Og på engelsk så kaller jeg det intellectual. På norsk så kaller vi det åndsverk. Ånden, det er på en måte det intellectual, det er det vi har her oppe eller i oss. Det er menneskeskapt, og det eksisterer ikke i den virkelige verden. Immaterielle rettigheter, som jeg bruker for samme begrepet, det betyr at det er ikke materie, det er immaterie, det eksisterer ikke i den virkelige verden. Og uten så lovene, så er det ingen rettigheter. Og så er det rare, det er det at de lovene, de stopper ved landegrensene. Så selv om vi er medlem av EØS, så selv om vi er medlem av EU, og selv om vi er medlem av FN, så er det slik at rettighetene her, de er i Norge, basert på norsk territorium. Og når du går over til Sverige, så er det svenske reglene som tar over. Og stort sett så er det det vi kaller harmonisert, det er omtrent av samme reglene, men det er bare omtrent. I Norge for eksempel så var det ikke lov å ta patent på legemiddel frem til i starten av 1990-tallet. Det var det i Tyskland og Sverige. Men en gang du kom til Norge så kunne vi piratkopiere legemiddel som vi ville, mens du ikke kunne det i Tyskland og Sverige. I Norge for eksempel så var det helt inntil nylig lov å parallellimportere Leatherman, Redken, shampoo, kostbare varemerker fra USA. Det var ikke lovlig innad i EU, men det var lov i Norge, for vi hadde en sånn gammel regel om det. Og så endret domstolen praksis for 3-4 år siden, og da ble det ikke lov å parallellimportere det fra utenfor EU lenger. Kan parallellimportere fra innad i EU, men ikke utad. Og det ser vi at det skjer endringer hele tiden, som vel har betydning for hva vi har lov og ikke lov til å gjøre. Jeg hadde tenkt oss å snakke om da åndsverk særlig, altså opphavsrett, så et annet ord for det samme. Opphav, da er jo den som er skapte som er det sentrale, opphavet. På engelsk så er det copyright om det samme,
copyright, opphavsrett, da betyr det jo egentlig copyright det hva du har lov å gjøre, altså han som har lov å kopiere. På norsk, og i alle land unntatt England og USA, så snakker vi om opphavsrett, han som har skapt noe. Og jeg henter fra Wikipedia definisjonen på åndsverk, slik som Wikipedia satt det. Og Wikipedia, det egentlig bare hentet det ut fra lova, paragraf 1 i lova. Den skal vi kikke på litt i sted. Men grunnen til at jeg tok med det som stod i Wikipedia, er det at det er ganske sentralt det som står her, menneskeskapt verk. Og det betyr at en apekatt som lager et bilde, selv om det bildet kan være kostbart å selge, så er det fritt for enhver å kopiere det. For det er ikke et menneske som har laget det. Det er ikke ånda til et menneske som har laget det. Her er en apekatt som trykker på utløseren på fotoapparatet, så kan det være et spørsmål, ja, men er det noen opphavsrettigheter til det bildet eller ikke? Da vil vi kanskje si at ja, det er ikke bare å trykke på utløseren som spiller noen rolle, men det å sette kameraet opp, rigge opp kameraet, få motivet slik man vil det, det er der den skapende innsatsen ligger. En apekatt kan jo da trykke på utløseren, men det var den som satt opp kameraet som eventuelt opphavsretten. Før så var det slik at i Norge at utlendinger fikk ikke opphavsrett. Du måtte være nordmann for å være opphavsrett. Men nå er det slik at en kvar som skaper noe i Norge, som er en person, vil få opphavsretten til det. Og hva er da opphavsretten? Det står i lova. Og så står det med åndsverk forstås i denne lov, litterære, sånn som en novelle, en bok, vitenskapelig, en fagbok, kunstneriske verk, som et maleri, av enhver art og uansett uttrykksmåte og uttrykksform, og så er det ramsa opp så som. Og det vil jo si at oppramsingen stopper ikke her. Hvis vi kan finne på nye ting, så kan de da også være opphavsrettsbeskyttet. Og det er et krav til, det skal ha et verkshøyde. Og det står ikke her at det skal ha verkshøyde, men det vet vi. Så hvis du lager en setning, bare en setning, så vil vi jo se at ja, det er ikke et litterært verk, en setning er for kort. Men hvis du lager en fola god setning, nemlig som en dikterisk setning, så vil man si at okay, den kan ha opphavsrett. Et bilde, for fotografiske bilder som ikke er åndsverk, gjelder paragraf 43a. Hvis de tar et bilde og bare knipser et snapshot, så kan vi da si at det er ikke utgangspunktet opphavsrettslig beskyttelse. Men det er beskyttelse etter paragraf 43a. Så hvis de setter opp et kamera som bare tek automatisk bilde hvert tiende minutt, ja. Den skapende innsatsen som ligger bak det da. Hvis jeg tek et bilde av det, og bare tek et bilde med mobiltelefonen min herifra nå, så ville vi sagt at det er ikke opphavsrettslig beskyttet. Det er beskyttelse etter paragraf 43a, men ikke etter paragraf 1. Så kan vi si, ja, hvordan kan jeg da få beskyttelse etter paragraf 1? Ok, hvis de kommer med lys, for eksempel blitse, hvis de setter ordnet til bakgrunn, hvis de for eksempel klær på det, finner klær og så videre, så de kommer med mange skapende element som til sammen ser at det får verkshøyde. Så vil det ikke ha vernet til paragraf 1, men kunne ha vernet, altså, men vil ha vernet til paragraf 43a, som heter dårligere vern. Grunnen til det er det at før i gamle dager så så de på det å ta et bilde som noe som en teknisk egenskap. Det var ikke så mye kreativitet i det. Du trykket på en knapp, og så ble det bildet. Det var kamera som lagde bildet, filmen som lagde på en måte bildet, ikke så mye du. Og det ønsket man ikke beskytte. Sånn at hvis du tar et bilde, så kan jo jeg gå på akkurat samme sted og ta akkurat samme bilde. Du skal ikke få noe enerett etter motivet.
jeg kan også ta bilder av ditt bilde. Du skulle ikke i utgangspunktet få noe enerettet av det. Utgangspunktet. For det at man ønsket bare å beskytte en skapende innsatsen. Men hvis du brukte mye tid på det bildet som du tok, for eksempel med å rigge opp mye lys og slike ting som det, da sa man det at ok, da har du kommet med nok kreativ innsats. Å ta skille har vi fortsatt, men det er ikke så mange som er så klare over det skille. For noen år siden så var bildet regulert i lov om fotografi, og så hadde man lov om åndsverk, og lov om fotografi, den opphever man, og så putter man inn den særskilte bestemmelsen inn i åndsverksloven, helt på slutten. Så nå gjelder det i paragraf 43. Jeg kan komme litt nærmere om akkurat ta med bildet, fordi at medieverdenen er blitt mye mer visuell de senere år, og de fleste av dere er jo sikkert på Facebook og Instagram og andre ting. Man bruker mye mer bilder enn man gjorde bare for noen år siden. Så jeg skal komme litt nærmere inn på det. Men, det her er altså hva du kan ha opphavsrett til. Men hva innebærer det at du har opphavsrett? Det innebærer to ting. Og det innebærer at du har en rett til eksemplarfremstilling, det vil si en rett til å kopiere. Den som ikke har opphavsretten til noe, kan ikke kopiere det. Det er jo lett for enhver å kopiere nesten enhver ting, men det kan ikke. Og så har vi tilgjengeliggjøring for allmennheten, altså vise det offentlig. Det er det andre. Så hvis du opphavsretten, så er det du som bestemmer når noe skal første gang vises offentlig, og det er du som bestemmer hvor mange eksemplar som skal eksistere av tingen du lager. Det er utgangspunktet etter paragraf 2 i åndsverkslovet. Det er mange unntak, og det skal vi komme inn på litt senere, fordi at det er mange unntak. Det er for eksempel et unntak om at du får lov å kopiere ting til privat bruk. Og hva er det? Jo, hvis jeg tar en film og kopierer den til mitt eget bruk for å ha den på en egen dings, så kan jeg gjøre det. Hvis jeg tar en film, kopierer den for å gi den til bror min, så kan jeg gjøre det. Begge der deler privat bruk. Så et unntak for unntaket. Hvis den filmen hadde kopisperre, så kan jeg ikke bruke et teknisk hjelpemiddel for å omgå kopisperre. Så det er unntak for unntak for unntaket. Men jeg tenkte vi skulle se litt på bildet. Og her har vi tatt noen bilder av noen studenter her på høyskolen. Og så spørsmålet. Har lov å ta seg bilder her, eller er det ett, eller to, eller flere av seg bilder ikke lov å ta? Hvis noen mener at jeg er lov å ta alle bilder, rett opp henne. Hva bilder er det ikke lov å ta da? Ja? Og det tror nesten alle. Men jeg er lov å ta alle bilder. Ja, jeg er lov å ta alle. Jeg er lov å ta alle bilder. Jeg er lov å ta og gå rett opp mot noen. Og selv om det sier nei, så kan jeg ta bildet. Men det er jo ikke etisk riktig å gjøre det. Sier det nei, så bør du ikke gjøre det. Men utgangspunktet etter norsk lov er jo da grunnloven, friheten. Så hvis det er en plass at det ikke er lov å ta bildet, så skal det stå i loven, du har ikke lov å ta bildet. Og det er en par plasser det står at du ikke er lov å... Ja? Ja, du er poenget der. Neste spørsmål er å legge ut. For det er det som skal... Ja. Men det er to spørsmål. Det å ta det ene, og det legge ut det andre. Slik at jeg lover å ta alle seg bilder her, men jeg kan bare legge ut noen av dem. Og det jeg åpenbart kan legge ut, det er jo det bybildet her. Vet du, ja. Det kan vi ikke engang identifisere. Her står det samme personen til sies, nå er det litt dårlig oppløsning, men vi kan jo identifisere dem. Og her er det jo helt klart at vi kan identifisere nærmest hovedmotivet. Og regelen, som vi skal komme litt tilbake på, er det at du kan ta alle seg bilder der, hvis det ikke er en eksplisitt bestemmelse som sier at du ikke er lov. Og du kan legge ut bildet, men da kan du bare legge ut bildet med samtykke av deg som identifiseres på bildet. Og hvis det er slik at det ikke er hovedmotivet på bildet. Så
Jeg kan legge ut, så to bilder her, men her er det åpenbart hovedmotivet, så her kan jeg ikke legge ut uten samtykke. Og da ser vi av og til at, ja, men jeg kjenner deg. De er venner, og de vet at de legger ut bilder på Instagram og sånn, så kan vi kanskje legge ut til grunn av et implisitt, underforstått samtykke. Men hvis du ikke kjenner deg noe særlig godt, og du ikke vet det, så må du spørre. Ja? Filmer er det samme. Filmer er det samme. Og det er det samme å se på noen. Jeg lover å gå ut og se på den i vel. Men det er noen unntak, og her har vi ett unntak. Og her er jo det hovedmotivet, så kysser jeg deg, og tar vel vi ser at det er et brudd på det vi kaller privatlivets fred. Og det er et unntak som står i straffeloven, og det er ganske vagt, det går bare på privatlivets fred. Men det her gjennom praksis da, har blitt utpenslet litt, så hvis noen gjør noe som det er åpenbart jeg ønsker skal være privat, så er det ikke lov å ta bilder av det en gang. Så det er ikke lov å ta bilder av det. Det kan jo være det at det kommer fram ting i et bilde. For eksempel i det bildet her så er det et barn som sitter på en sykeseng, og så ser vi noe medisinsk apparat bak. Og det bildet er problematisk av en annen grunn, nemlig at det inneholder, vi kan tolke utifra bildet, sensitive personopplysninger. Og da er det i strid med personopplysningsloven. Så bildet er det vi kan tolke noe til partitilhørighet, religiontilhørighet eller sykdomsforhold. Bare noe så banalt som noen er forkjølet. For loven skiller ikke mellom det. Da kommer det inn under personopplysningsloven, og da har vi ikke lov å publisere bildet. Vi kan få lov å ta det hvis de samtykker, men vi har ikke lov å publisere det. Vi har ikke lov å publisere det hvis de samtykker en gang. Vi må i tillegg få tillatelse fra datatilsynet. Så da har vi altså det å ta bildet, og sånn, det å legge ut bildet, og det å innhente en tillatelse til og med, fordi at bildet inneholder opplysninger vi kan tolke som er sensitive. Jeg nevnte det at hvert land har forskjellige regler, og i den vestlige verden så er jo reglene omtrent like. Så du kan gå til USA og ta bildet og så videre. Reglene er omtrent like, men det er mange som begynner å skjerpe inn på retten til å ta bildet. Og i Ungarn så er det noe slik at du har ikke lov å ta bildet uten at du ber om tillatelse fra alle som er med på bildet. Så det vil jo si at det er nesten umulig å ta et gatebilde i Ungarn. Ta bildet var ok, fordi at det var ikke gjenkjennelig. Du kan være av en gjenkjennelig person hvis den står med ryggen til. Et godt kjent eksempel fra Norge, for eksempel et bilde fra han Håkonsen som er sånn snowboarder, som ble tatt bakfra med huet på og slike ting, og der måtte de som, og det var OL Tromsø som skulle ha Tromsø-søknaden i fjor, de måtte betale flere 100 000 kroner i erstatning for at de hadde brukt et bilde av en uten tillatelse i kommersiell sammenheng, og da ble summen så høy. Så du kan være gjenkjennelig selv om det er tatt bakfra. Her er det tatt bakfra, og så er jo litt sånn uklar det bildet her. Så det er to grunner til at man sier at det bildet her er ok. Det at det bare er tatt bakfra trenger ikke å være tilstrekkelig. Men det betyr jo det at dere drar til Ungarn og tror at reglene er det samme som i Norge, så er det dere sitt ansvar. Plutselig så kan dere da bli erstatningsansvarlig for noe dere gjorde i et annet land, og dere trodde det var ok, og det kan dere bli som dere legger ut i Norge, fordi at norsk regler legger til grunn at nei, men det er det du tok bildet som er det avgjørende. Og vi har avtaler med Ungarn og andre EU-land, som gjør at det vil gjennomtvinge rettsavgjørelser der. Han bakerst først, og så tenker jeg, ja. Ja, det er noen unntak der.
det vil ha betydning for størrelsen på erstatningsutmålinga, for i en kommersiell sammenheng så kan du bli fratatt fortjenesten blant annet, og bruker et bilde der fortjenesten kan være stor, så kan summen være stor. Et annet forskjell er det at at i kommersiell virksomhet sammenheng så kan du også få erstatning for oppreisning. Det er noe man kan få som kan gå ut over tapet ditt, men det vil man sjelden tillate hvis det er snakk om privatpersoner. Så det er forskjellet. Ja, du? Ja. Jeg skal komme inn på noe unntak etterpå, men det er unntak knyttet til det vi kaller offentlige personer. I Norge så heter det bilder allmenn interesse. Og personer, politikere og andre, de blir sett på som har en allmenn interesse, og da får man lov å legge det ut. Nei, det trenger man ikke å ha skriftlig tillatelse, men du spurte bør, og hvis du har tenkt, hvis du er en profesjonell fotograf som har tenkt å selge bildet, så må du alltid ha det, for bildet vil ikke kjøpe uten at du har innhentet skriftlig tillatelse. Da vil jeg ikke kjøpe bildet. Og det er jo for at det blir umulig ferdig å bevise i ettertid. Ja, da må du nesten fjerne det igjen da, sant, ja. Men du er litt grann utsatt da. Men ta problemet er jo i Ungarn, ta problemet ikke i Norge, for i Norge trenger vi ikke å spørre da, for å ta bildet. Vi må av og til spørre for å legge ut, hvis det er deg helt sentralt da. Ja. Bildet er jo for det sentralt, for det at de fleste som har noe websider, og er ansvar for noe websider, de legger ut bilder på disse websidene, for det er ganske visuelt. Men det kan være andre ting som dere designer. Og da har vi den designloven som kan gi designrettigheter. Og her har jeg funnet på nettet noen som fikk et ansvar. Her er det noen som har kopiert så og sånn av siden der. Og så fikk de et ansvar etter designloven. Her ser du at det er samme bilde så og sånn. Men det kan jo hende at de begge to kjøpt bildet fra bildet Scanpix eller noe sånt som selger illustrasjonsbilder. Så det bildet trenger ikke være et problem. At det er akkurat det samme, for jeg kunne betalt en 50-lapp for å bruke bildet på sin hjemmeside deg også. Eller de tok og pakket det inn så seg akkurat likt. Men disse problemene er det at de har åpenbart lagd en webside, og så hadde de kontaktet noe vi kaller i Norge patentstyret og fått registrert websiden sin. Og når de har fått det registrert, så oppstår designrettigheter. Og da ble den her sett på som falik. Og vi ser nå at den er jo ganske riktig bilde. Fargene er omtrent likadan. Vi ser at til og med den er her minner litt. Men det er jo ikke helt lik, så det er jo ikke en kopi, men det var færre lik, er det designlovet. Så når man da som en designer, websider, for eksempel lar seg inspirere av andre sider, så skal man være litt forsiktig. Ja. Er det noen norske dommer på det her enda? Mest på klær. Vet du, ja. Så det er Marius-genseren og mønstre og så videre. Det, no, hva heter det der? Norway, nei, ikke Norway Design. Hæ? Ja, det var ikke Moods of Norway, jeg mente. Det er et sånt der strikkefirma når i Sogn og Fjordane en plass som er så kjent. Sånn at som har sånne strikkemønster og sånn, det er nesten alle sammen designregistrert. Og til og med Marius-genseren, så var det et gammelt mønster, hadde jeg fått noen rettigheter til gjennom og har vært tidlig ute med å registrere det. Så designrettigheter, det eksisterte ikke for 10 år siden, det kom med, og så begynte det å eksistere, og nå er det ganske mye av det. Og ganske sentralt for deg som lager websider, for at du skal jo ha en design på websiden din. Hvis du bruker sånne templates, for eksempel bruker et sånt webdesignprogram, og så legger du mange templates der, så legger du underforstått i en avtale der at du lover å bruke deg. Står gjerne i en avtale. Men den avtalen må du ikke lese, for det kan hende at det står det at du kan lov å bruke deg til ikke kommersiell
sammenheng, men ikke til kommersiell sammenheng. Apple sine designer, der står at du er lov å bruke deg til enhver ting, men du er ikke lov å bruke deg hvis du driver med våpenteknologi. Så det er sånn at hvis for eksempel Kongsberg våpenfabrikk sine hjemmesider, hvis de baserer seg på en template som Apple har lagd, så bryter de da lisensbetingelsen for at det har med våpen å gjøre. Så det må man lese. Og så kanskje så står det jo det at du må betale en liten avgift hvis du har en omsetning som overgår et eller annet ledd. Så de tingene må man lese. Og hvor er det man finner talen i Norge? Og i Norge så er talen noe som heter patentstyret. Det er et offentlig organ, og det heter patentstyret, for det heter fra gammelt av. Kunne gjerne kalt det patenttilsynet, eller noe slike ting som det, eller patentnemnda, men det heter altså patentstyret. Og det har ikke noe med styret som et selskapsstyre å gjøre, det er bare navnet. Og hos patentstyret så ser vi at de har med patent, varemerke og design å gjøre. Ikke opphavsrett. Et design kan jo være vanskelig å søke på, for det er visuelt. Så du må kanskje da gå gjennom de registrerte designene hos patentstyret for å se noe som ligner. En annen måte å gjøre det på er å forsøke å registrere ditt eget, så kan hende patentstyret si at nei, ta hva for likt et annet som allerede er registrert. Så det er de som gjør jobben, gjennom at de ikke tillater det å registrere det nye designet. Varemerket er mye enklere å søke på, og det er et søkefelt oppi der, der du bare skriver inn varemerket. Og Høgskolen i Molde er også en vitenskapelig høyskole i logistikk, og så var det en gang nevnt at jeg skal kalle oss logistikkhøyskolen. Og det er noen som har forsøkt å registrere som varemerke, da bare skrev vi inn på patentstyret logistikkhøyskolen, og så fikk jeg noe treff. Og da var det selskapet her, Institutt for logistikk og markedsføring, som søkte om det varemerket en gang i tiden, og hadde jeg fått det, så hadde ingen andre kunnet brukt det. Men det fikk det ikke, fordi at du får ikke varemerke på noe som er en alminnelig beskrivelse av din egen tjeneste. Så driver du på med logistikk, så får du ikke en rett til å bruke logistikk som varemerke. Apple, hadde Apple vært et fruktselskap som drev med frukt, så hadde jeg ikke fått registrert Apple som logo eller varemerke. Men siden jeg driver med data, så er det lov å registrere, for at jeg driver med en annen tjeneste enn det ordet beskrive. Så det merket her, det ble henlagt, det er ikke godtatt, men det ligger fortsatt i dataregistreret, så vi kan søke på det, og da er jo 1996 snart 20 år siden. Så det ligger der, så da kan vi da både finne ut hva vi kan registrere og hva vi ikke kan få registrert. Vi kan gjøre det samme med patenter, vi kan gjøre det samme med design. Patenter, kommer dere bort i det? Og det var det ikke meningen at dere skulle komme bort i. Når patentlovgivningen ble lagd i sin tid, så var det tekniske oppfinnelser som skulle kunne bli patentert. Det vil si at hvis du fant opp, så hadde du en ene rett, ingen andre kunne lage oppfinnelsen etter det. Men så viser det seg det at også de som driver med design og web kan komme bort til patenter. Blant annet så var det en patent som vi kaller Bellboy-patentet, som fikk patent på det at du skriver inn i et søkefelt at du har lyst til å bestille en tjeneste, og så kommer tjenesten opp, og så bestiller du tjenesten, så betaler du tjenesten, og så fikk du patent på det. For det var tidlig ute i Norge, med å finne på det. Men så viste det seg det at det Bellboy-patentet ble fryktelig kritisert, fordi at det var så mange som ble berørt av det, som de ikke hadde tenkt på, og det er jo ikke noe stor oppfinnelse å si det at hvis du søker på noe, finn det, bestiller det og betaler det, så skal du ha en rett på det. For da gjorde vi jo før datatiden også, sånn at du søkte på noe i telefonkatalogen,
ringte opp og bestilte det, og så kjøpte du og betalte det. Det var ikke noe stor oppfinnelse. Men de fikk patentet, sannsynligvis ved en feil. Men det er ikke bare de som er patentet. Amazon, boknetthandelen, de har patent på one click buy. Altså hvis du kan med ett klikk få kjøpt noe, så må du faktisk betale lisens til Amazon. To klikk, så er det ok. Men det at du får gjort hele saksprosessen gjennom ett klikk, er det klart du har fått patent på. Så det begrenser muligheten hva man kan gjøre på nettet, altså patentlovgivninga. Domenenavn, det er jo nesten det samme som et varemerke. Men et domenenavn er ikke kontrollert av patentstyret, men noe vi kaller NORID. Og det er fordi at et domenenavn, det er egentlig basert på noe avtaleforhold. NORID har en avtale med en organisasjon som heter ICANN, en internasjonal organisasjon, og det er de som styrer navn og tildeling av såkalt IP-nummer. Så det er ikke norske myndigheter. Amerikanske myndigheter, de har en viss form for kontroll, men Obama har sagt nå at den kontrollen skal de trekkes tilbake for. ICANN skal ha full kontroll alene. Så det er en internasjonal organisasjon som står for ta. Og NORID, de har en avtale med den internasjonale organisasjonen, og da har de ordnet et regelverk som i samsvar med regelverket den internasjonale organisasjonen anbefaler. Det er ikke helt uten lovgivning, det med domenenavn. Fordi at hvis du tenker at domenenavn som er noen andres varemerke, det vi så på i sted, så er du ikke lov til det. Da kan du klage deg inn for NORID, og så vil du få domenenavnet som de registrerte. Det står i regelverket. Hvis vi husker tilbake over den lange, lange lista, så hadde de to kolonner, eller to overordnet, hva kan vi publisere? Og så står det under her, hvilket ansvar har vi for det andre måtte publisere? La oss si at jeg har en hjemmeside, at jeg har en, at på min Facebook-side, så er det noen som er inne på mitt kommentarfelt, skrevet en ærekrenkelse på en tredje person. Da er det ikke bare den som skriver, som kan ha ansvar. Jeg kan få ansvar, for det står på det området hos Facebook som jeg kontrollerer. Og Facebook kan ha ansvar, for det er deres tjeneste. Og alt da kaller vi medvirkeransvaret. Du medvirker. Og i en kjede så er det veldig mange som kan medvirke. Han som skriver, han gjør det jo, han vil ha et ansvar. Men hvis vedkommende ikke har så mye penger, og Facebook er for det rik, og når du går på erstatning, så går du jo på den rikeste parten. Og sitter du som halvrik midt imellom, så vil du risikere at jeg går på det også. Og det kaller vi medvirkeransvaret. Og medvirkeransvaret, det er alltid eksistert, men det ble fryktelig mye mer aktuelt gjennom internett, fordi at der er det så mange medvirkere. Ikke nok med det, men regelen for erstatning normalt er det at du har gjort noe klanderverdig. Og så kan man si, ja, men jeg har ikke gjort noe klanderverdig, det er jo han som skrev det, så gjort noe klanderverdig. Det er jo ikke klanderverdig for meg at han skrev det på mitt område. Men innenfor opphavsretten, innenfor ærekrenkelse, innenfor varemerke, innenfor patent, så er det ikke nok med klanderverdig, eller det er ikke bare tilstrekkelig med klanderverdig, hvis det er at du har et objektivt ansvar. Selv om du ikke er klandre, selv om du ikke er skyld, så får du ansvar. Selv om du gjorde mye for å unngå det, så får du et ansvar. Og det opplevde man så urimelig, at til og med folk som forsøkte å unngå, det var jo bare på min Facebook-side i 5 minutter, så slettet jeg det. Ja, men på de 5 minutter så rakk 100 personer å lese det. Og du medvirker til det, selv om du ikke er å klandre, så medvirker du til det, og det er du objektivt ansvar for. Og det opplevde man så urimelig,
at man innførte en ny regel i noe vi kaller e-handelsloven, som vi kaller ansvarsfrihetsregelen. Og det gjelder på nett, ikke på andre plasser. Og ansvarsfrihetsregelen, der står det altså da i e-handelsloven, og det trenger ikke bare å ha med handel å gjøre. Det kan være med Facebook, det kan være med Instagram, det kan være med alt mulig, fordi at loven, de snakker om lagringstjeneste. Så det er noe så rart som at når noen skriver noe på ditt område på Facebook, så er du plutselig blitt en lagringstjeneste på like linje som Facebook er en lagringstjeneste. Det bruker et annet ord. Og der kan du få ansvarsfrihet. Du slipper å straffes. Du slipper å betale erstatning. Men det er forutsatt at du uten ugrunnet opphold treffer nødvendige tiltak for å fjerne eller sperre tilgangen til informasjon. Og det kaller vi notice and takedown procedure. For at e-handelsloven, den er basert på et EU-direktiv. Så den gjelder likt på en måte i hele Europa. Og da kaller vi notice and takedown. At med en gang du har fått en notice, opplysning, så må du ta den ned. Hvis du ikke gjør det uten ugrunnet opphold, så sier med en gang, så kan du ikke påberope det ansvarsfrihetsreglene. Da får du ansvar lel. Og det er derfor for eksempel Facebook og andre, hvis du klager deg inn og sier, ta bildet der, kan det ikke legge ut, så bare fjerner jeg det. De tar ikke stilling til om de kunne det eller ikke, de bare fjerner det, fordi at det gjelder en notice and take down prosedyren, de vil forholde seg innenfor den, for å unngå mulig medvirkeransvar. Og det er en god leveregel for en hver som driver en nettside og gjør akkurat det samme. Når vi er inne på e-handelsloven, så tenkte jeg at vi skulle nevne noen andre ting. Blant annet så står det i e-handelsloven at det er noen opplysninger en hver nettside må inneholde. Og hvis det er en nettside som har noe med et selskap å gjøre, så skal det for eksempel stå at det skal stå priser og så videre, men det skal stå også selskapsnavn, organisasjonsnummer, kontaktadresse og slike ting som det. Ta en lovgivning uten tenner igjen. Nærmest litt som en etisk lovgivning, for det får ikke noen konsekvenser hvis du ikke gjør det. Men det er en lovplikt. Og hvis den skal være profesjonell, å lage en webside for noen på en profesjonell måte, så må man vite om det, og si at du er pliktig til loven og legge frem opplysningene her. Og det anbefaler jeg at du gjør. Det står innen paragrafen der. Spamming er forbudt i Norge. Og når vi først er inne på hva som opplysninger og slike ting, hva som er lov, så er en tredje lov som jeg kaller markedsføringsloven, som forbyr bruk av spamming. Spamming er jo tradisjonelt at vi ser noe som e-post, og det er nevnt her. Men visse kommunikasjonsmetoder, det innbefatter spamming i form av at for eksempel du får feed på din egen Facebook-strøm som ikke du ønsker. Det er jo spamming, og i streamen er lovet der. Og de som har med den lovet å gjøre, Konkurransetilsynet, de har vurdert om de skal bøtelegge Facebook og Twitter og andre, fordi at de hele tiden driver med sånne feeds. Så jeg har valgt å ikke gjøre det, fordi at de ser at det er en sånn sentral del av tjenesten, måten de får finansiert tjenesten sin på, er at vi leser litt reklame, så de har valgt å ikke forfølge deg, selv om det er strid med lovet her. Så det der går på er klassisk e-post-spamming, og ikke markedsføringsanvendelser gjennom individuelt rettet reklame på TV. Så vi begynner å nærme oss slutten. Vi har tatt et lite knippe med forhold dere skal se på. Alle de bildene jeg henter her, det er jo fra lovdata.
Og lovdata er et søkefelt der du bare søker på lova. Lova dukker opp, og så går du inn på rett bestemmelse. Og lovdata er jo en tjeneste som er fryktelig aktuell for enhver. Alle bør vende seg til å bruke lovdata. Jeg kunne ha skrevet noe annet her. Jeg kunne for eksempel ha skrevet webdesign. Og da er det ganske sannsynlig at jeg har fått opp rettsavgjørelser som har med webdesign å gjøre. Pekeransvar. Jeg kunne skrive om pekeransvar. Da ville jeg i stedet for her fått opp den norske Napster-dommen, som sier noe om hva slags ansvar du har hvis du legger ut pekere til andre sider. Jeg går ikke noe særlig mer inn på pekeransvar, for jeg så at foredraget som Hans har lagt ut, eller noen foiler som Hans har lagt ut, er grundig på det, så da tenkte jeg at da skal jeg droppe akkurat det, og heller fokusere på bruk av bilde, design og tekst i stedet for. Ja? Ja, jeg ser på det som en veldig teknisk bestemmelse. Det 43a, det han nevnte der, det går på hva slags rettigheter har du til bildet, den som tar et bilde. Og 43a sier det at du har rettigheter til et hvert bilde, men de rettighetene, de er mindre enn de rettighetene du har etter åndsverkslovens paragraf 1. Blant annet så har du ikke rettighetene like lenge. Etter et normalt åndsverk har rettigheter til det vi kaller Mickey Mouse-regelen, 70 år etter opphavsmannens død. Hvorfor kaller vi Mickey Mouse-regelen? Jo, fordi at det brukte å være 50, det brukte å være 35 år, men det hele tiden ble forlenget utifra hvor lenge siden han Walt Disney døde. For at når Walt Disney-rettigheten faller det fri, så går det utover så enorme store økonomiske konsekvenser for Walt Disney-selskapet, at de klarte å påvirke amerikanske lobbymyndigheter det hele tiden forlenge det. Så derfor så kaller vi det Mickey Mouse-regelen. Mens fotografiske verk derimot, de har stått igjen, de er ikke så langvarige rettigheter. Men de fotografiske verkene som betyr noe, på en måte de fine bildene, de har sannsynligvis et vern etter paragraf 1, for at de er et skapende innsats bak. Ja. Så det er det. Men det er ikke bare bilder, det er jo film, som noen nevnte, og det er lydopptak. For eksempel hvis de tek lydopptak av noe fuglekvitter, det er jo ikke menneskelig skapt. Sånn at fuglekvitteret, det er ikke et åndsverksprodukt, men de vil også ha vern etter paragraf 43, et litt mindre vern. Vi kaller det et teknologisk produsentvern. Det er bare is som er vern, for det var is som tok det opp. Produserte det. Ikke ved at det var fuglen som kvittret det. Dette er det blant de rettsområder som endrer seg raskest innenfor jussen. Og derfor så er det slik at som jeg nevner, at det er lurt å bruke lovdata til enhver tid, for plutselig så kan for eksempel e-handelsloven, som det er ny lov, være opphevet. Det snakker om å oppheve og putte inn seg bestemmelsen inn i avtalelov og andre ting. Fordi at e-handel, det var veldig nytt for 15 år siden, 20 år siden. Nå er det så dagligdags at man lurer på at nei, det må inn i den vanlige, ordinære bestemmelsen. Ja? Fra at fra en tro drone flyt som de små eller bokterne. Å ja, drone, ja. Ja. Det er en annen regel, og det er regelen fra flyfartsmyndigheten som sier at du ikke lov å filme fra fly i kommersiell sammenheng uten tillatelse. Og da må du gå til luftfartstilsynet for å be om tillatelse for å kunne filme fra fly. Men hvis du gjør det i privat sammenheng, ikke tenkt å selge det bildet, da står du fritt i Norge. Og ta for en rar regel, det er internasjonal luftfartsmyndigheten som sitter med begrensning om filming fra fly. Men gjør du det privat, så er det lov da. Ja. Ja.
Da, det var en stor brann nede i landsbyen i Sogndal nå, så gikk politiet ut og så sa at det er et problem at i sånne ulykkeskatastrofer så flyger det droner rundt omkring, for de kan treffe helikopter som skal lande med redningsmannskap og andre ting. Da. Så viser det at det var ikke noe droner akkurat i den brannen der, men politiet var likevel bekymret, for de kunne ikke vite. Så de ønsker at sånne private droner da skal underlegges begrensninger, for det står fritt hvis du gjør det i privat sammenheng. Det er bare en kommersiell sammenheng at du skal varsle, og nå er så dronen såpass store at de er redde at det kan treffe helikopter og andre ting, at de kolliderer i lufta, og at det kan medføre skade og fare da. Og ta ikke et så stort problem i Norge, men visst nok et større problem i USA. Så de hadde mer tett befolket, store byer og så videre. Så der flygde opp mange droner over trafikk og ulykkessted, og som visst nok er medført til farer. Da. Så man i Norge tenkte å være føre var, kanskje begrenste det. Ja. Hva sa du? Ja. Det er jo fullt sentralt. Det Google gjorde i Norge, det var fullt lovlig, men det var ikke lov i Tyskland. For i Tyskland hadde jeg egen lov som sa det at du kan ikke kartlegge personer på en sånn måte. Og det har jeg fordi at Nazi-Tyskland for 50 år siden drev og gjorde litt det samme. Mens i Norge så var det Google gjorde fullt lovlig. Så om du kom med på et bilde fra Google og du ikke ønskte det, så kunne Google gjøre det fordi at unntaket i loven, jeg kan jo vise dere hvor det er unntaket, hvis jeg er på nettet, er det. Ja. Får ikke opp. Nei, her er det. Lovdata. Da skriver vi åndsverksloven her. Åndsverksloven. Nei. Tror du noe med like skjermer da? Skal vi ta og sette av det? Da har jeg søkt på lovdata, åndsverkslova. Blir litt sånn lite. Og den er bygd opp med kapittel 1. Hva er opphavsrett? Vi så på paragraf 1 og paragraf 2, det er flere. Men så kjenner jeg et kapittel 2 som kommer av begrensningene i opphavsretten. For eksempel kopiering til privat bruk, sitering, kopiering og bruk i undervisningssammenheng. Så i undervisningssammenheng så kan jeg gjøre mer her enn jeg kunne gjort med å lagt ut bare på web. Men vi ser at det er et eget kapittel der det står andre rettigheter. Andre rettigheter enn åndsverksrettigheter, enn opphavsrettigheter. Og i kapittelet om andre rettigheter, det er der det står om fotografiske rettigheter. Fotografisk bilde. Så det er ikke en opphavsrett, men en annen type rettighet. I 45a så står det hva du kan gjøre. I 45c, men nei. Jeg står det, fotografi som avbilder en person kan ikke gjengis eller vises offentlig uten samtykke av den avbildede. Det er hovedregelen. I må ha samtykke. Men så vi jo på at det var flere av de bildene jeg viste som var lov lel. Og hvorfor er det lov? Jo, fordi at avbildning av personen er mindre viktig enn hovedinnholdet på bildet. Så hvis du har et motiv, og han er klart identifisert, men han er ikke motivet, han er ikke hovedinnholdet, så kan du vise det. Det kan være fint landskap, det kan være et bybilde, det kan være andre ting. La oss si at dere tar et bilde av meg her nå ved siden av, så kan hovedmotivet bare være egentlig forelesninger, så kan ikke jeg nekte at det kommer på bildet. Men bilder aktuelle og allmenn interesse, det er jo da typisk kjendisbilde, bilder fra politikere og kjæresten til presidenter og så videre. Så her ser vi at her kommer unntak fra hovedregelen om at du må samtykke.
Og her vil jeg kunne komme inn det med Google, at Google har lov å ta bilder, og det er lov å legge ut bilder selv om du plutselig er med på Google Maps, fordi at du er ikke hovedinnholdet. Det er veien og scenen. Det er ikke du som hovedinnholdet. Ja? Jeg tenkte på at du tok kopi av lovdata som var bilder. Ja. Det kunne det ha vært, men sett unntak for undervisningssammenheng, når du skal bruke noe i en undervisningssammenheng, så er det lov å sitere, og jeg kan også sitere i form av å ta et bilde, det blir sett på som store sitat. Ordet sitat er at du tar et lite avsnitt fra tekst. Du kan ikke sitere hele teksten, da kaller vi ikke sitat, da kaller vi kopiering av hele teksten. Men et bilde, det kaller vi lovlig som store sitat. Kaller vi det. Så jeg kan ta hele bildet. Så det er fullt lovlig. Jeg kan gjøre det i tekster som i vitenskapelige tekster, i tekster der jeg kritiserer, eller bruker det til å illustrere. Men jeg kan ikke gjøre det i en kommersiell sammenheng. Så jeg kan ikke ta lovdata, på en måte sine fullt av bilder av det, på en måte som at jeg tar databasen der. Da vil jeg på en måte gå utover det databasevernet som det er. Og det er et av de punktene som vi satt opp helt innledningsvis, at som begrensninger. At hvis du på en måte jeg kan ta ut en informasjon og to og tre, men hvis jeg tar ut hele databasen, så er det her et såkalt databasevern. Det gjelder samme for VG. Men er det pliktig å opplyse hvor det kommer? Ja, der er man pliktig å opplyse kilden i henhold til skikk og bruk. God sitatskikk, som vi kaller det. Og der varierer det hva god sitatskikk er. Noen ganger så ser man at tekstbildet må være, krediteringen må være rett på. Andre ganger så ser vi at det kan komme på slutten. Og andre ganger igjen så ser vi at det trenger ikke å være med i hele tatt. For eksempel hvis du ser reklamefilmer på TV, så står det ikke det der hvem som er regissør, hvem som har laget manuset til reklamefilmen og sånn. Der har man droppet all kreditering, for man ser at i reklamesammenheng trenger man ikke å kreditere, for det går henne til kreditering henne til skikk og bruk. Da. Så det er et eksempel på at loven har tatt en etisk regel inn i seg. Men det var noe av de tingene jeg så stå på hassen i foile, det med kreditering, så da brydde jeg ikke om å ta det noe særlig mer på, omkring det. Ja. Nå er du langt over tiden, men ja, jeg så det. Vi kan ta en, bare nevne en liten ting når det gjelder notice and takedown. Ja. For det er jo utgangspunktet en veldig fin ting. Du tenker å stoppe ting vi ikke ønsker, men det er jo mange som bruker det helt motsatt. Ja. Og der er jo sentrologene stemmer. Veldig flinke. Stemmer. Nei, er ikke det. Så notice and takedown, det blir brukt kynisk, sant, ja? At du bruker det til ting som er lovlig, men du vil bare på en måte forstyrre publiseringen av det. Sant, ja? Så det blir brukt kynisk her. Og meningen med notice and takedown er at det skal ta det ned, men så skal du som mente at hvis du mente at det var lov at det var oppe, så skal du kunne sende et brev og se hva det var lov å være oppe, og så kan jeg sette det opp igjen. Men det er en mellomperiode, det må tas ned da. Men det er helt riktig som en sier, at det blir brukt kynisk for å begrense ytringsfriheten, på for eksempel scientologikirke bruker det for å begrense kritikk mot sin egen kirke, og politiske myndigheter bruker det til å begrense kritikk og slike ting som det, så det blir brukt kynisk. Så det er ikke problematisk, nei. Ja. Men da har jeg ikke noe mer å bidra med i dag. For det er et veldig interessant felt, og det er laget mange bøker, og Wikipedia er god kilde. Det er ikke like at man skal være skeptisk til alt som står på Wikipedia. Det er bare det at man skal ikke ta det nødvendigvis for god fisk. Og særlig ikke hvis man går på engelsk Wikipedia, for da er det ikke nødvendigvis det samme som gjelder i Norge. Jeg så at du gikk inn på det med fair use, som et sånt der, vi i Norge, vi heter helt kapittel 2, husker dere, så er kapittel 1, hva opphavsretten inneholder, og så er det kapittel 2. Og i England så heter det ikke et sånt kapittel 2, men det kaller det fair use i stedet for. Et ord, eller to ord da, fair use. Og i Norge så er det et langt kapittel som ser noe hva vi kan gjøre med unntak i stedet for.
Ja. Nei, super. Tusen takk. Kan vi klappe deg? Takk, takk. Kan du trykke på den røde knappen borte der? Til venstre på deg. Nei, det er ikke noe sånn atombomme som går av, altså. Sånn? Bare